First Lego League er en forsknings- og teknologikonkurranse som består av tre deler. Det er en forskningsdel, en profilering- og markedsføringsdel og en teknologidel. I år så kjørte vi altså turneringen i 43 byer i hele Skandinavia, og i hver eneste by så kåres det en vinner. Vinneren fra denne turneringen, de har kommet hit til Fornebu i dag, og målet i dag at vi skal kåre den skandinaviske mester i første evig. I staten har vi et program som heter Vi støtter morgendagens helter, og i First Lego League så får jo barna virkelig kjenne på og smake på å leke med hva realfag kan være og hva de kan gjøre med det. Og det håper vi at skal stimulere og inspirere dem til å velge en utdannelse innenfor realfag i fremtiden. Ja, lagen här idag, de tävlar alltså i forskning, marknadsföring och teknik. Och själv är jag då barndomare och har sett otroligt häftiga lösningar på robotar med olika kreativa lösningar. Vi är upptatt av att barn och unga ska få en positiv upplevelse med teknologi och realfag. Så vi önskar oss projekt där de barna själva är drivkraften, där de ska utforska, de ska designa, de ska testa ut och de ska få det också teoretisk läring. De lærer seg å samarbeide, de lærer seg å gjøre et prosjekt som tidsbegrenset, de lærer seg design, uttesting, sensorteknologi, og de lærer seg også masse om hvordan de skal gjøre et forskningsprosjekt, og skal de presentere dette for dommere og for publikum.